svar til hverandre, og at det er jo vanskelig å vite. Vi snakker altså om dette med elevaktivitet, og har særlig valgt to linser, eller spotlighter. Den ene er den kognitive aktiviteten som vi har snakket om nå. Vi skal si litt om den sosiale aktiviteten også. Og som dere merker, så går jeg ikke veldig tungt inn i teorien. Hvis dere vil lese mer om Olssons beskrivelse av disse kognitive endringene, så anbefaler jeg altså boka Dybdelæring i naturfag. Der står det til og med på norsk. Jeg er jo glad for å lese det på norsk, sikkert mange av dere også. Noe av det som står i de første kapitlene er en litt tydeligere beskrivelse av disse kognitive prosessene og kognitive endringene. Vi skal skifte linse fra det kognitive til det sosiale eller det sosiokulturelle. For vi er opptatt av at elevaktivitet skal bestå i en kognitiv aktivitet, men den skal også legge til rette for en læring i et fellesskap. Og det er ikke bare fordi det er hyggelig, men fordi også vi lærer av hverandre, av å snakke sammen som dere akkurat nå har gjort, av å forholde oss til andre redskaper og andre personer. Så vi skal si litt også om dialog og samarbeid i et sånt elevaktivitetsperspektiv. Jeg vil hente opp et begrep som kalles, noen har snakket om begrepet kunnskaping. Jeg synes det er litt problematisk. Samtidig er det litt interessant og kanskje et ganske godt begrep også. Kanskje er det det vi, som disse styringsdokumentene som vi så på i starten, kanskje er det det de mener å si at vi skal ha en elevrolle eller en måte å tenke skole på, der man har en kunnskaping. Her er nok en bok jeg anbefaler dere både å kjøpe på skolen og lese. Den heter Dybde/læring. Dybdelæring i en annen versjon. Et miljø i Trondheim som har skrevet den, og som også sier noe om hvordan læring, og dermed også dybdelæring, forutsetter en aktiv elev, at man er undersøkende, at man er interessert i det som skjer, at man blir grepet, og at man jobber sammen og undersøkende. Og der dukker blant annet dette begrepet kunnskaping opp. Fordi elever skal absolutt utvikle forståelse, de skal utvikle deltakelse i et fellesskap, de skal bli deltakere av et faglig fellesskap, og det gjør man altså sammen gjennom undersøkelser og utforsking. Og det er her kanskje det litt sånn tradisjonelle eller klassiske synet på elevaktiviteten som man finner i styringsdokumentene, dreier seg om at elevene skal ikke bare sitte og lese i læreboka eller svare på de spørsmålene som noen har definert for dem, men at de også selv skal være undersøkende, og det anbefaler vi at de også er sammen. Det skal vi si litt mer om senere. At vi også skal bruke kroppen, og det er disse opptatt av i den sammenhengen her. I noen sammenhenger har også en hørt en sånn, kanskje sånn selger av nyere teknologi, som bruker begrepet at elevene produserer sin egen kunnskap, har jeg sett noen si. Og det er jeg litt skeptisk til. Jeg håper ikke de gjør det. I hvert fall ikke i et sånn tradisjonelt kunnskapssammenheng. Hvis man baserer seg på det som forskning vet, så håper jeg at elevene fortsatt har en kunnskap om at haien lever i havet, og at nebbdyret legger egg. For hvis de har laget en kunnskap som sier at nebbdyret er ikke et pattedyr, men en fugl, så har jo de laget en kunnskap som virkelig bryter med sammenhengen. Og det er noe med sånn lærerrollen, vi kommer litt tilbake til senere. Men samtidig så spørs det, hva slags kunnskap snakker man om? Er kunnskap knyttet til det å kunne utføre noe, og kunne gjøre noe, og kunne løse praktiske utfordringer? Og det er kompetansebegrepet, og det er liksom det som ligger til grunn. Så gir det kanskje mer mening å si at elevene skal være med på en kunnskaping og en samskaping. Og det er kanskje det vi skal i gang med, og det er der vi må også se på hva slags lærerrolle er det vi legger opp til i sånne sammenhenger hvor det ikke bare er læreren som sitter med svaret og porsjonerer det ut til elevene, men hvor elevene skal være med i prosesser hvor de skal utvikle sin egen forståelse, sin eget fellesskap, sin egen faglige deltakelse. Og det er grunn så mye jeg har tenkt å si som en innledning til dagen i dag, og dette har på en måte vært for å snakke oss litt inn i dette temaet, elevaktivitet. Det betyr at vi har kommet omtrent hit hvor den blå pilen er, og vi skal etter hvert få på scenen de dette virkelig dreier seg om, nemlig elever. Før vi igjen skal